For det, altså, det bare skjøtter ned hele systemet der, blodtilførselen og... Nå blir jeg faktisk litt svimmel når du snakker om det nå. Ja, ja, ja. Satan. Det er drøyt, da. Ja. Det verste jeg har noe felt. For du tenker å poppe ut noen unger, noen kunstelever senere i livet? Ja, ja. Det er en av mine store drømmer. Er det det, ja? Ja, ja. Det er ikke så veldig vanlig for så for tenåringer å tenke det? Nei, ikke. Nei, altså, jeg tror de aller fleste tenker på barn ganske mye senere, at de tror veldig mange har lyst til å gjøre ting. Eller at kanskje ikke, i hvert fall gutter, nå generaliserer jeg veldig da, men det er jo kanskje nødvendig, men jeg tror gutter flest er jo sånn, skyver jo det, få barn, familiegreiene så langt foran i løypa der, at det er kanskje ikke, det er kanskje ikke noe tema før det kanskje er en kvinne i livet der. Ja. For godt da. Ja. Så, men ja, du ser det for deg, eller sånn, tenker familie, eller barn, eller hvordan det kommer til å bli? Jeg har ikke tenkt så mye over det, men det er i hvert fall et slags mål. Ikke sant? Ja. Ja. Så det har kanskje med at familien min er veldig sammensveiset. Og, du har gode barndomsminner? Ja. Mm. Så kanskje det er derfor. Mm. At, det ser veldig sannsynlig ut, ja. Ja, at underbevisen min har kommet frem til at et fravær av det er en realitet jeg ikke vil leve i. Kanskje Jordan Peterson har vært litt bidragsyter, vet du? Jeg tror det. Han er ganske pro, og han er jo helt rett. Altså, fordi det er sånn vanskelig å forklare spesielt unge 20- eller 20- og 30-åringer som kategorisk sier at de skal ikke ha barn. Mm. Og som en som har fått to barn, ja, to jenter selv, så er det sånn der, et liv uten det nå, eller så er det sånn helt utenkelig, og et liv hvor jeg aldri kom til å få barn i hele tatt også, ville også vært sånn, for et tomt liv det ville vært når jeg ble eldre. Mm. For jeg ser jo nå liksom hva slags gleder er det man har i livet jo eldre man blir. De gledene, og de blir jo færre og færre, og de blir mindre og mindre intense, på alle mulige måter. Og barn blir bare en større og større del av det, selv om det tar mye tid, det er en enorm investering og stor risiko og så videre, men så er det sånn at det er ingenting som gir mer mening oppi det hele når alt krasjer, for eksempel som samfunnet, som korona nå, bare ser liksom, eller om du har mye penger, lite penger, liksom, det er den gleden med å ha av barn når du blir eldre, det er ganske uvurderlig, altså. Mm. Det er vanskelig å se det før du har, altså det må erfares, da. Mm. Og det er sånn der, det er, får det så vondt av unge mennesker sier kategorisk at de ikke skal ha barn, fordi jeg tror mye av det bunner ned i frykt, at man er redd for at man skal få det til, det er skummelt og alt det greiene der. Og så er det en liten porsjon sånn ekstremt spesielle mennesker som har en annen plan for livet. Altså de skal ikke få barn, for de skal sende seg selv til Mars, eller finne opp den tingen der. De skal vie livet til akkurat dette, og det er ikke barn dessverre noe der, så de offrer seg for den visjonen sin for å ikke ha barn. Altså det, noen ytterst få geniale mennesker som sikkert, som jeg ser, men jeg tror det er mye sånn, jeg får litt vondt av det, men det er jo et valg man må ta da, men det er jo det som er så synd med nå, at det er jo et tidsvindu der for mennesker som kategorisk sier at de ikke skal ha barn. Ja. Altså den meningen, det er så lite som skal til for å snu den meningen, for veldig mange har jeg sett da, at det er en byttet forhold, de bytter en jobb, de bytter bosted, en eller annen bitteliten ting som endrer seg i livslinjen deres, og så skjer det bare en sånn plutselig skifte, at det nå virker som, nå skal familien, nå bare føles det riktig. Mm. Og det å misse det toget der, jeg tror det er en sånn vond ting å forfølge resten av livet da. Mm.